Da må jeg si først tusen takk, pater Oddvar, og takk for invitasjonen. Det er veldig hyggelig og litt spennende å være her og snakke til dere i dag. Men det er et tema som ligger meg veldig på hjertet, så jeg håper at dere også kan få oppdage det, eller bli bedre kjent med det for de som er kjent med det fra før. Nå har vi jo bedt, men jeg har likevel lyst til å be en gang til, og da helt spesielt å stille denne tiden under beskyttelse av den hellige Hieronymus, som er en viktig kirkefader, og som er skytshelgen for alle som arbeider med Bibelen. Så jeg tenkte vi kunne begynne med å be kirkebønnen fra hans minnedag. All miskunns Gud, du ga den salige prest Hieronymus en dyp og levende kjærlighet til den hellige skrift. La ditt folk stadig næres av ditt ord, og der finne livets kilde. Ved Kristus vår Herre. Amen. Hellige Hieronymus, be for oss. Vi skal altså snakke om Guds ord i liturgien, og mer konkret i tidebønnene og i messen. Hvordan vi her kan møte Kristus, lytte til han og få næring for vårt åndelige liv. Det vil begynne med noen innledende bemerkninger om Guds ord og liturgi, og da spesielt i sammenheng med nettopp katekesen. I dokumentet fra det andre Vatikankonsil om liturgien, Sacrosanctum Concilium, så leser vi: Av største betydning for feiringen av liturgien er den hellige skrift. For fra skriften hentes dens lesninger, som også blir forklart i homilien, og fra den kommer de salmer som synges, nemlig Davidssalmene. Det er under dens inspirasjon at bønnene og de liturgiske sanger er blitt til, og det er i den at liturgiens tegn og handlinger henter sin mening. Liturgi og Bibel hører altså sammen. Videre står det i dokumentet om åpenbaringen, det i verbum, at kirken har alltid æret de guddommelige skrifter, som selve Herrens legeme, i det den særlig i den hellige liturgi mottar livets brød og rekker det til de troende, så vel fra bordet dekket med Guds ord, som fra bordet dekket med Kristi legeme. Så igjen så ser vi at Guds ord i Bibelen er helt essensielt for feiringen av liturgien. Det er ikke en slags topping eller en slags pynt, men noe som tilhører selve dens vesen. Samtidig understreker kirken at liturgien er en privilegiert ramme for å lytte til Guds ord. Der er vi samlet som Guds folk, og der lytter og svarer vi i fellesskap, slik pave Benedikt skriver i eksortasjonen Verbum Domini fra 2010. Også pave Frans snakker i sin Motu Proprio Aperuit Illis fra 2019 om hvordan Guds ord samler oss som Guds folk, spesielt når det forkynnes i liturgien. Og om den viktige oppgave de som preker har til å hjelpe andre til å ta til seg ordet. Og der sier han også i samme avsnitt, og det er derfor jeg nevner det, ettersom kateketenes tjeneste går ut på å hjelpe andre å vokse i troen, er det fint om også de føler at det er nødvendig å fornye seg ved hjelp av de hellige skrifter, ved å gjøre seg fortrolig med dem og studere dem. Kateketene vil da kunne hjelpe frem en sann dialog mellom deres tilhørere og Guds ord. Så dere kateketer har altså en viktig rolle, som krever at dere først selv lever av ordet. Kunnskap og innsikt er viktig,
men kanskje enda mer erfaringen av hva Guds ord kan virke i deres liv. Hvordan Gud taler til dere, og hvordan dette bærer frukt. Deres eget levde liv vil være det beste og mest troverdige vitnesbyrd dere kan gi. I Bibelen så er det ordet selv, Jesus Kristus, vi møter. Hele vitsen med å lese og lytte til bibeltekster, det at vi ønsker å høre hva han har å si oss. Dersom noen av dere noen gang har vært forelsket, så vet dere sikkert hvordan vi nesten uten å tenke over det, leser igjen og igjen og igjen brev eller mail eller meldinger fra den vi er forelsket i. Og vi gjentar for oss selv igjen og igjen ord som vedkommende har sagt, eller episoder som vi har opplevd sammen. Ikke fordi det er så kjempeviktig, men fordi dette gjør personen nærværende for oss. Øyeblikket nærværende for oss igjen. Sånn at vi kan nyte det best mulig og lengst mulig. Og pave Frans har jo flere ganger referert til Bibelen som Guds kjærlighetsbrev til oss. Samtidig så har Bibelen et viktig innhold, som i seg selv er en katekese. I de tekstene som leses, synges og bes i liturgien, uttrykkes vår tro med ord som har vokst fram i Guds folk gjennom årtusener, under åndens ledelse. Utvalgt blant andre tekster, satt side om side, for slik å gi videre til nye generasjoner hvem Gud er, hvem vi er, hva vi tror. Gud har selv gitt oss ord. Både for å be til ham, og for å snakke om ham. Og det er ord som vi bør ta imot, og bruke lang tid til å grunne over, slik at de kan få prege våre hjerter og tanker. Og liturgien er et av de viktigste stedene hvor det kan skje. Så med det som bakgrunn så kan vi se nærmere på selve temaet. Og vi begynner da med tidebønnene. Igjen så vil jeg legge et lite grunnlag ved å se på kirkens dokumenter. Og grunnen til at jeg nevner disse er også at dere kan kanskje gå tilbake og se på dem selv og bli bedre kjent med dem. For det er veldig mye der å hente. Så vi leser fra Sacrosanctum Concilium. Da den nye og evige pakts ypperste prest, Kristus Jesus, tok på seg menneskelig natur, førte han inn i denne vår jordiske landflyktighet den samme hymne som i all evighet synges i de himmelske boliger. Hele det menneskelige samfunn slutter han til seg og forener det med seg i den samme lovsang. For det er jo så at gjennom kirken fortsetter han å forrette sitt ypperste prestlige embede, ikke bare ved å feire eukaristien, men også på andre måter. Først og fremst ved å forrette tidebønnen, priser kirken uten opphør sin Herre, og går i forbønn for hele verdens frelse. Så når vi ber tidebønnene, så tar vi del i Jesu egen bønn, som også er kirkens bønn. Brudens egen stemme vendt til sin brudgom, ja, Kristus selv, som sammen med sitt legeme fremfører sin bønn for Faderen. Tidebønnen er, fortsetter teksten, ut fra den gamle kristne tradisjon slik innrettet, at både dagen og natten i sin helhet helliges gjennom Guds pris. Så selv om prester og ordensfolk har som spesiell oppgave å be tidebønnene, så er de egentlig en bønn som er alle kristnes bønn. Alle som tar del i dette, tar del i kirkens egen gjerning. For når de således priser Gud, er det i kirkens navn de står for hans trone. Så når noen ber tidebønnene, selv om man ber helt alene, så ber de i hele kirkens navn, som representant for hele Guds folk.
Og tidebønnene nesten uten unntak bygd opp av bibeltekster. En bibelsk bok har hedersplassen, og det nemlig Salmenes bok. I tillegg så har vi korte vers som gjentas før og etter hver salme, det som vi kaller for en antifon, som også vanligvis hentet enten fra den salmen de hører sammen med, eller fra en annen bibeltekst. Det korte lesninger fra Bibelen med tilhørende responsorier, som gjerne også bibelsk inspirerte eller direkte tatt ut av en salme eller en annen tekst. Og så det andre poetiske tekster fra det gamle og det nye testamentet, som også synges med tilhørende antifoner. De tekstene som ikke direkte tatt ut av Bibelen, for eksempel hymner og bønner, gjerne likevel inspirert av skriften. Så tidebønnene en kilde hvor vi hele tiden kan øse av skriftens ord, hvor vi lovpriser Gud med ord som Gud selv har gitt oss. Og dette også ord som former og instruerer oss. Og mange har sagt at Salmenes bok, det ikke bare en bønnebok, men det også en lærebok for bønnens skole. Salmenes bok har vi jo overtatt fra jødene. Vi vet at Jesus og disiplene ba salmene, det ser vi også referert i det nye testamentet. Og vi vet fra kirkefedrene og fra tidlige liturgier at de første kristne fortsatte å bruke salmene, både i sin personlige og i sin offentlige bønn. Å be salmene setter oss på den måten i kontakt med det store bønnefellesskapet, både i tid og i rom, som har tilbedt, påkalt og takket Israels Gud, og som fortsatt gjør det. Vi åpner oss for en bønn som større enn oss selv, og utvider våre hjerter til å romme mer og flere enn oss selv og våre umiddelbare omgivelser. Hvis vi vil opprettholde et stabilt bønneliv over lang tid, så vil de fleste av oss oppleve at det kommer tider hvor vi mangler inspirasjon, hvor vi ikke finner ord, hvor vi ikke har lyst til å be, hvor vi ikke vet hva vi skal be om eller hvordan, at vi kjeder oss eller ukonsentrerte. Jeg vet ikke om det bare skjer i kloster eller om det skjer med andre også, men... Da kan denne å være en kjempestøtte og ganske enkelt gå inn i en bønn som allerede ligger der ferdig, som hele tiden strømmer, så å si fra en uuttømmelig kilde. Jesu bønn, kirkens bønn, den hellige ånds bønn. Og den det som kommer til uttrykk nettopp i salmene, som på en og samme tid menneskers ord til og om Gud, og Guds ord. I salmene så finner vi jo eksempler på mange forskjellige typer bønner, både lovprisning og tilbedelse, takk og klage, bønn om hjelp, uttrykk for sinne og sorg, bønner for unge og gamle, syke og friske, for folk og statsledere, for skaperverket. Når vi ber salmene, så lar vi på en måte hele menneskeheten komme til ordet gjennom oss. Selv om jeg personlig kanskje på en gitt dag ikke føler meg særlig takknemlig, så kan jeg la kirkens og verdens takk få uttrykk gjennom min bønn. Og på den måten kanskje begynne å kjenne på takknemlighet. Eller jeg kan være lykkelig og glad, mens andre ligger syke, og kanskje ikke engang klare å be. Da kan en klagesalme som jeg ber være den andres bønn, selv om ingen av oss kanskje tenker på det eller vet det. Hvis vi trofast ber salmene over lang tid, så vil de etter hvert begynne å forme hele vårt bønneliv, og også hvordan vi ellers tenker og lever. Og som alltid så Maria her et forbilde for oss.
Hennes bønn, som står i Lukas evangeliet, det som vi kaller for Magnificat, som vi bruker også i tidebønnene til vesper, det er en bønn som er inspirert av hennes folks bønn, både av salmene og spesielt av Hannas sang fra 1. Samuels bok. En sang som vi også synger i tidebønnene. Marias bønn tar opp i seg hele Guds folks bønn, hele kirkens bønn. Og slik blir det også med vår bønn når vi ber tidebønnen. Og det høres jo fint ut. Men så vet vi at det er mange som kanskje likevel syns at det er litt vanskelig. Eller, ja, det er kanskje ikke akkurat sånn vi ville ha sagt det. Eller, ja, det føles litt fremmed. Eller, det er rare ord. Og det som i hvert fall vi i klosteret opplever at det er mange som reagerer på, helt forståelig, det er at salmene er også fulle av relativt voldsomme og til dels hevngjerrige uttrykk. Det går fint så lenge det er sånn «Herre, vis meg dine veier», eller «Du gransker og du kjenner meg», eller «Syng en ny sang for Herren». Men så litt lenger ute så kommer det sånn «Måtte Herrens fiender forsvinne fra jorden, og de ugudelige ikke mer være til». Så tenker man, ja. Sa ikke Jesus noe sånn «Elsk deres fiender»? Ja, og her er det flere svar, og det kunne ha vært et helt eget tema, så jeg skal fatte meg i korthet. En ganske enkel ting er at kirken i sin visdom i noen grad har valgt å utelate noe av det mest brutale fra den offentlige bønnen. For at folk ikke skal støtes, og det er fair enough. Likevel så tror jeg det kan være mulig å integrere disse skarpere uttrykkene, i hvert fall i sin personlige bønn, hvis man gjør det på riktig måte. Du kan si, den psykologiske innfallsvinkelen det er at disse følelsene, igjen, kanskje det bare er når man er i kloster, men sånt finnes i oss. Det er sånn som man kan komme til å tenke, enten vi vil det eller ei. Og den erkjennelsen kan være sunn. Og da er det bedre at dette får uttrykk i bønn enn at vi tar det ut, for eksempel på den som står ved siden av deg i koret. Gud, han tåler det. Gud tåler våre sterke følelser. Det betyr ikke at han kommer til å gjøre som vi vil. Det kan hende når vi har fått utøst vår aggresjon at Gud sier det er bra, nå har jeg hørt hva du har å si. Nå skal du høre hva mitt syn på saken. Og så kanskje vi får et mer forsonende blikk på ting. Hele klostertradisjonen insisterer i sin visdom på at det å la tanker komme fram i lyset, det gjør det mulig for oss å skjelne hvilke som er gode, og hvilke som er mindre gode, sånn at vi kan helbrede og rette på de. Det finnes også et sinne som i seg selv er sunt, reaksjoner mot urett og overgrep som også kan få uttrykk i bønn. Bedre å ta det ut der enn å gå løs på andre. Så har vi en annen innfallsvinkel, og den har med tolkning å gjøre. Og det ser vi mye hos kirkefedrene. Nemlig at for eksempel ord som fiendene kan tolkes metaforisk. Fiendene, det er det som truer oss. Truer vårt liv, vår helse, det kan være sykdom og ulykker. Det kan være det som står Gud imot. Synd, fristelser. Å be salmene med en slik tolkning kan hjelpe oss å finne mot og kraft til å søke det gode og fremme livskreftene. Og da kan det også hende at vi gjennom bønnen oppdager at det eller de som vi identifiserte som fiender, faktisk ikke er fiender i det hele tatt. Og det å be salmene kan da lede til en dypere omvendelse for oss selv. Hvis vi skal bli litt mer konkrete,
sånn mot slutten, hvordan kan vi la salmene berike vår bønn? En helt enkel og åpenbar ting, det å inkorporere noen av tidebønnene i vårt eget bønneliv. Enten alene, sammen med andre, eller ved å komme til et kloster og delta i de tidebønnene som bes der. Kanskje ikke hver dag, kanskje for eksempel en dag per uke, kanskje på søndag, eller kanskje en tidebønn per dag. Tidebønnene kan også brukes på leir, på møter eller samlinger. En annen og kanskje enda enklere praksis kan være å velge seg én salme og be den jevnlig, for eksempel hver morgen eller hver kveld, sånn at du til slutt nesten kan den utenat. Nå er det jo for eksempel mange som ber salme 31 for Ukraina hver dag klokka 5. Der ser man kraften i det å be salmene. Kanskje vil man da også etter hvert oppleve at vers eller ord fra den salmen kommer tilbake i løpet av dagen, i sammenheng med noe som skjer, noen du møter. Og sånn får du ord til å be med akkurat i den situasjonen. Det var også noe som ørkenfedrene gjorde. De brukte vers fra salmene som de hadde lært seg utenat, til å hente oppmerksomheten tilbake i bønn når tankene begynte å vandre. Og vi ser jo i morgendagens evangelium hvordan Jesus nettopp bruker Guds ord for å gå imot fristelsene. Så det å gjøre seg kjent med salmene og lære noen vers utenat, kan være en god hjelp både til å be og til å bekjempe mørke tanker. En annen måte å bruke salmene på kan være å la seg inspirere av dem til å formulere sine egne bønner. Og det er jo noe man også kan gjøre med barn, for eksempel. At man lager sin egen lovprisningssalme, hvor man bruker sin egen personlige historie, eller familiens, eller menighetens, eller kirkens historie. Sånn som vi har salmer som ramser opp alt det hva Gud har gjort for Israels folke gjennom frelseshistorien. Lovpris Herren, for han er god, for evig varer hans miskunn. Han førte Israel ut fra Egypt, for evig varer hans miskunn. Så kan man fortsette, han lot meg møte min ektefelle, for evig varer hans miskunn. Han skjenket oss en sønn og en datter, for evig varer hans miskunn. Han ga meg gode venner, for evig varer hans miskunn. Han lot oss opprette en ny menighet og ga oss et kirkebygg, for evig varer hans miskunn. Og etter hvert så kan man komme på ganske mange ting som man kanskje har glemt å takke for. For å takke og lovprise Gud, det er kanskje noe vi ofte forsømmer i vår egen bønn. Og salmene kan minne oss om hvor viktig det er, og lære oss hvordan vi kan gjøre det. Takke og prise i alt. Jeg vil avslutte med å be en liten bit av en salme som er nettopp en lovprisning av Gud for Guds ord. Herrens lov er fullkommen. Den fornyer livet. Herrens vitnesbyrd står fast. Det gir den uvitende visdom. Herrens påbud er rette. De gjør hjertet glad. Herrens bud er klart. Det gir øynene lys. Frykten for Herren er ren. Den varer til evig tid. Herrens dommer er sanne. Rettferdige er de alle. De er mer verdt enn gull, skinnende gull i mengder. De er søtere enn honning, ny og rennende honning. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som det var i opphavet, som nå og alltid, og i all evighet. Amen.